og tunnelkammer. Det kommer eigende tunnelleren, litt til de kommer 7 kilometer langt. Det kommer eigende tunnelleren, det kommer eigende tunnelleren, det kommer eigende tunnelleren. Hva kommer nå, tunnelleren? Hva kommer nå, tunnelleren? 1, 2, og 3, du ligger på tunnel til sinste tunneller. Du ligger på tunnel til sinste tunneller. Eigende tunnelleren, action. Skål på deg, Eikanes. Har vi opp her nå? Ja, og så tatt denne veien over til sentrum. Vi skal opp til sentrum, ja. Farvel, da Ryfasten, eller? Håper de visste seg ikke noen gang får lov å komme med tilbake her. Telefon min. Som gjorde så riste sånn, kan du gjøre på denne. Nå kommer vi ut av gjennom eigenes tunnelleren. Mest nå du tar. 1, 2, og 3, du måtte ta til institutt her. Du kommer aldri til å vare. Og jeg lover at du skal meg håper vi ses til kvart på. Ja. Da var tunnelet kom. Berglandstunnelet, action. Valvel, deg Columbus. Hva skal vi ha her med, Daniel? Du kommer alltid med å ta den kjøre rett frem her. Da tunnelet kom, den er min Berglandstunnelleren. Og da forbi Columbus, det kommer Berglandstunnelleren. Ikke kommer nå, tunnelleren. 1, 2, og 3. Du må tunnel til sinste tunneller. Den er min.
min Bergenstunnelen. Ja, Stavanger Østtunneler, aksjern. Opp der, ja. Flott. Det kommer Stavanger Østtunneleren. Hva kommer nå, tunneleren? Hva kommer nå, tunneleren? Ei, to, og... tre, med snart ut der. Med snart ut der. Ei, to, og tre. Hva skal vi nå, Daniel? Ta den rett frem. Over til Stor... over til Storhautunneler. Aksjern. Så så vi jo også uten snullfim selv, så gjorde Disney Pixar. Det kommer Storhautunneleren. Lite 1,3 kilometer langt. Det kommer Storhautunneleren. Hva kommer nå? Tunneleren. 1, 2 og... tre, dere var tunnelsenste tunneler. Den er min Storhautunneler. Daniel, lyst til å kjøre Donald. Ok. Og få kjøpe pomfri. Ja, vel, ikke. Ja. Det skal... Så hunden ser i bilen. Oi. Oi. Følg vel, deg hunden min. Ja. Du kommer aldri til å være. Du også deg, Leica. Du kommer aldri til du savner. Skal du gjøre på lovet til å passe på tabiten? Nå går det tur med. Nå kan du gå tur med Otto, sant vel? Ja. Jeg vet det deg, Egil. Ja, det er bra, Daniel. Men nå skal vi kjøre ut til Donald og kjøpe pomfri. Men...
Kan du ikke ta etter Hillevågstunnelen først? Skal vi kjøre først, tunnelen? Ja. Kan du ikke ta Hillevågstunnelen først, det Egil? Jo, da skal vi kjøre den først, da. Så kjører vi til Donald etterpå. Ja, jeg vet det da, kompis. Hillevågstunnelet, action. Og så uten snufim selv. Da kommer Hillevågstunnelet. Hillevågstunnelet, action. Da kommer Hillevågstunnelet. Hva kommer nå? Tunnelet. 1, 2, 3. Dere må tunnel til sinste tunnelet. Den er min Hillevågstunnelet. Så da var noen tunneler. Ta med noen ord, Hillevågstunneler. Vi skal med tåne sendene på YouTube før du kommer hjem. Det lover du. Ikke bare la hitta kvart på. Vi skal du komme hjem så tidlig gjør du klar i morgen. Det lover du. Med snart du uttar 1, 2, 3. Tror du tatt sinst du uttar. Da kjører vi til Donald, sant vel? Ja. Ja, da vi kjører opp der, sant? Men hva med meg til å snu? Skal vi snu? Ja. Åja, ja vel. Hva vil du snu? Så så gjorde vi med Monika. Ja vel, du må vise meg, vet du. Ok. Kjøre ned her igjen. Ja, ok. Ned her. Ned der, ja. Ja vel, ok. Og så da var tunnel kom, er vi tilbake. Ja. Da kom Hillevågstunnelen. Hva kommer nå, tunnelen? 1, 2, 3, Toyota-tunnel til sinste tunneler. Nå, Hillevågstunneler, jeg elsker deg. Du kommer aldri til å være den av min Hillevågstunneler, og den også den av min oransjelyse i taket. Du sammen er du og meg, og uten. Du kommer alle sammen er du og meg, og uten alle sinner. Nå kjører vi den veien, sant vel? Og nå kommer vi ut av gjennom Hillevågstunneler. Med snart uttar 1, 2, 3. Da måtte du tatt sinste du uttar. Farvel, Hillevågstunneler. Du kommer aldri til å være. Og du skal den få lov å sende på YouTube. For du kommer hjem.